Gjør klar til yoga-nidraen. Begynn med å legge kroppen behagelig til rette, i en stilling hvor du ligger på ryggen, med armene ned langs sidene, og håndflatene opp eller ned. Føttene er litt adskilt. Øynene lukket. Og sørg for at det er god avstand mellom ørene og skuldrene, slik at skuldre og nakke er avspent. Vær sikker på at du ligger godt. Og dersom du trenger å gjøre flere justeringer på kroppen, så gjør det nå. Jeg venter imens. Kroppen er nå lagt behagelig til rette. Armene er ned langs sidene, og føttene er lett adskilt. Innstill deg på at i den neste halve timen skal du ligge her og gjøre yoga nidra. Dette har du avsatt tid til, så du kan fullt ut konsentrere deg om dette. Yoga nidra betyr våken søvn, og du får mest ut av yoga nidra når du holder deg våken. Så si til deg selv, jeg er innstilt på å holde meg våken i løpet av hele yoga nidra. Jeg er innstilt på å holde meg våken i løpet av hele yoga nidra. Nå kommer beslutningen. I forbindelse med en avspent tilstand er det virkningsfullt å gjenta en beslutning. En slik beslutning har en sterk virkning og vil før eller senere komme til uttrykk i livet. Så dersom du har en beslutning, gjenta den nå minst 3 ganger, eller la beslutningen stå en stund i sinnet. Yoga nidra begynner. Merk tommelfingeren på høyre hånd. Merk de forskjellige stedene i kroppen klart og tydelig etter hvert som de blir nevnt. Og du kan også gjenta instruksjonene mentalt etter hvert som vi går gjennom kroppen. Merk pekefinger. Langfinger. Ringfinger. Og lillefinger. Merk håndflaten, midten av håndflaten, hele håndflaten, oversiden av hånden, hele hånden, håndledd, underarm, albue, overarm, skulder, armhule, høyre side av brystet, midje, hofte, hele høyre lår, kne, leggen, ankel, hæl, fotsålen, tåballen, store tå, annen tå, tredje tå, fjerde tå og femte tå. Og så tommelfingeren på venstre hånd. Merk pekefinger, langfinger, ringfinger og lillefinger. Håndflaten. Midten av håndflaten, hele håndflaten, oversiden av hånden, hele hånden, håndledd, underarm, albue, overarm, skulder, armhule, venstre side av brystet, midje, hofte, hele venstre lår, kne, leggen,
ankel, hæl, fotsålen, tåballen, store tå, annen tå, tredje tå, fjerde tå og femte tå. Merk begge fotsålene. Hele høyre ben, hele venstre ben, hele høyre arm, hele venstre arm, høyre side av baken, venstre side av baken, høyre side av korsryggen, venstre side av korsryggen, høyre side av ryggen, venstre side av ryggen, høyre skulderblad, venstre skulderblad, hele ryggsøylen, hele ryggsøylen, skuldrene, nakken, bakhodet, toppen av bakhodet og toppen av hodet, pannen, hele pannen, høyre tinning, venstre tinning, høyre øre, venstre øre, høyre øynbryn, venstre øynbryn, senteret mellom øynbrynene, senteret mellom øynbrynene, høyre øye, musklene omkring øyet, venstre øye, musklene omkring øyet, nesen, nesetippen, overleppe, tungen, roten av tungen, underleppe, høyre kinn, venstre kinn, høyre kjeve, venstre kjeve, haken. Merk hele ansiktet. Hele ansiktet. Halsen. Høyre bryst. Venstre bryst. Hele brystet. Mellom gulv. Mageområdet. Navlen, underliv, hele høyre ben, hele venstre ben, hele høyre arm, hele venstre arm. Merk føttene, hendene og hodet. Og merk nå hele kroppen. Merk hele kroppen. Hele kroppen. Jeg er våken. Jeg er bevisst. Jeg gjør yoga nidra. Fremkall nå opplevelsen av tyngde. Merk tyngde i hele høyre arm. Hånden er tung. Underarmen er tung. Overarmen er tung. Merk tyngde i hele høyre arm. Hele høyre arm er tung. Det er nesten umulig å bevege på armen, så tung er den. Tung arm, som hviler ned mot underlaget. Også venstre arm er tung. Hånden er tung. Underarmen er tung. Overarmen er tung. Hele venstre arm er tung. Tung arm. Hele venstre arm er tung. Merk begge armene er tunge. Tunge armer. Det er nesten umulig å løfte armene nå, så tunge er de. Merk tyngde i hele høyre ben. Foten er tung. Leggen er tung. Låret er tungt. Hele høyre ben er tungt.
Också vänster ben är tungt. Foten är tung. Läggen är tung. Och låret är tungt. Märk tyngden i bägge ben. Bägge ben är tunga. Märk nu tyngd i magområdet. Tyngd i bröstet. Och tyngd i huvudet. Hela huvudet är tungt. Och nu märk tyngden i hela kroppen. Hela kroppen den är tung. Tung kropp. Tung kropp. Hela kroppen den är tung. Jag är vaken. Jag är bevisst. Jag gör yoga nidra. Och nå till känslan av lätthet. Märk bägge armarna är lätta. Händerna är lätta. Underarmarna är lätta. Överarmarna är lätta. Lätta armar. Som om de svävar upp över underlaget. Lätthet i bägge armar. Märk också lätthet i benen. Fötterna är lätta. Läggen är lätta. Låren är lätta. Märk lätthet i magområdet. Lätthet i bröstet. Lätthet i huvudet. Hela huvudet är lätt. Och märk nu lätthet i hela kroppen. Hela kroppen är lätt. Svävande lätt kropp. Som om kroppen svävar upp och ner. Hela kroppen är lätt. Märk lätt kropp. Hela kroppen är lätt. Nå framkall känslan av värme. Vid navelområdet, föreställ dig en ström av värme som kommer in utifrån och sprider sig till resten av kroppen. Märk en intens känsla av värme vid naveln. Det är verkligen varmt. Märk värme vid navelområdet. Varmen sprider sig vidare i kroppen. Varmen stiger upp i bröstet. Varmen strömmar genom armarna. Låt händerna och fingrarna bli goda och varma. Varmen strömmar också ned genom bägge ben, ned till fötterna. Tärna och fötterna blir varma. Goda och varma fötter. Märk nu varma överallt. Hela kroppen är varm. Varm kropp. Det är som kroppen ligger på en strand på en dejlig varm sommardag. Märk en intens varme dypt in till mark och ben. Och varma hela kroppen igenom. Märk varme i hela kroppen. Varme i hela kroppen. Nå märk kulle. Hvordan är det att gå barbent på ett kallt stengulv mitt om vintern? Märk kulle i bägge fötterna. Fötterna är kalla. Märk kulle i fingrarna. Och händerna. Kulle i ansiktet. Och kulle på toppen av huvudet. Det är isande kallt. Märk en isande kulle dypt in till mag och ben. Det är som om du är ute en kall vinterdag med lite kläder på och märker kulle i hela kroppen. Men du kan slappa av i förhållande till kullen. Upplev en behaglig avkylning med att komma in i ett kallt rum på en varm dag. Nu märk normal varme. Det är varken för varm eller för kall. Men jag upplever normal varme i hela kroppen. Normal varme i hela kroppen. Normal varme i hela kroppen. Nå framkall känslan av glädje. Jag ligger här och gör avspänning.
Det er ikke noe bestemt jeg skal gjøre akkurat nå, og jeg kan tillate meg å ha det godt. Eller tenk på en gang i livet hvor du virkelig opplevde glede. Tenk på en hendelse eller situasjon i ditt liv hvor du virkelig opplevde glede. Og gjør denne følelsen virkelig for deg selv her og nå. Glede. Eller bare opplev den rene følelsen av glede og tilfredshet. Din medfødte og naturlige tilstand av glede. Jeg er våken. Jeg er bevisst. Jeg gjør yoga nidra. Vi skal nå konsentrere på kroppens psykiske sentre, eller chakraene. Chakraene er punkter hvor kropp, energi og bevissthet møtes. De 7 chakraene er energisentre, plassert foran på kroppen, forbundet til ryggsøylen. Det første chakraet, rotsenteret, befinner seg et par centimeter oppover mellom kjøttet, mellom kjønnsdelen og endetarmen. Merk området klart og tydelig. Og der, forestill deg en oransje-rød firkant. Så merk senteret ved navlen, og se en rød trekant med spissen oppover. Merk solarplexus, og se en grønn sirkel. Ved hjerteområdet, et gyllent kors. Ved halsen, en liggende blå halvmåne. Ved øynbrynsenteret midt i pannen, en indigofarget sekskantet stjerne. Og aller øverst på toppen av hodet, en stor tusenbladet rød-fiolett blomst. Aller øverst på toppen av hodet, en stor tusenbladet rød-fiolett blomst. Ved øynbrynsenteret midt i pannen, en indigofarget sekskantet stjerne. Ved halsen, en liggende blå halvmåne. Ved hjerteområdet, et gyllent kors. Ved solarplexus, en grønn sirkel. Ved navlen, en rød trekant med spissen oppover. Og ved rotsenteret, en oransje-rød firkant. Ved de psykiske sentre er det knyttet bestemte mantra. Merk hvert senter klart og tydelig. Se symbolet og lytt til lyden i hvert chakra. Ved rotsenteret, en oransje-rød firkant. Lam. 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 Ved navlen, se en rød trekant med spissen oppover. Vam. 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 Merk solarplexus og se en grønn sirkel. Ram. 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 Ved hjerteområdet, et gyllent kors. Yam. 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 Ved halsen, en liggende blå halvmåne. Ham. Ham.
Ham. Ved øynbrynsenter midt i pannen, en indigofarget sekskantet stjerne. Ksham. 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 Og aller øverst, på toppen av hodet, en stor tusenbladet rød-fiolett blomst. Om. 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 Se en soloppgang over havet. Se hvordan himmelen fylles med farger og lys. I det de første solstrålene stiger opp over horisonten. Merk den friske havluften. Og se måkene som flyr forbi. Gå en tur langs stranden. Kom nå inn i landet. Til en deilig grønn og beskyttet dal. Det er varmt. Det er sommer. Se grønne marker. Kuer går og tygger drøv. Sauer med små lam. Og en hest med et lite føll. En katt ligger og slikker solskinn. Og en hund låker med halen. I en blomsterbekledd eng. Legg deg ned i gresset. Og se klare hvite skyer som driver forbi på himmelen. Gjennom landskapet går det en vei. Følg veien. Det er blomster i veikanten, og et spor av gress i midten av veien. Kom forbi et vann, med ender, svaner og vannliljer på vannets overflate. Veien går videre inn i en skog. Følg skogsveien. Se en vedstabel langs veien, og kjenn duften av nyskåret tre. En tømmerhytte i skogen. Røk stiger opp fra pipen, og lys skinner fra vinduene. Gå videre inn i skogen. Dypt inn i hjertet av skogen, kom inn til et lite tempel eller kapell. Gå inn, og lukk døren bak deg. Du er helt alene, og det kommer garantert ikke noen å forstyrre. På et alter brenner røkelse og et stearinlys, og en vase av gull står en bukett friske, duftende blomster. Benytt anledningen til å gå inn i en dyp meditasjon, hvor du føler deg ett med alt liv. Kom nå ut i skogen igjen. Og gå til en helbredende kilde med vann som stiger opp fra jordens indre. Sett deg ved vannkanten og lytt til den monotone, evigvarende lyden av rennende vann. Solen skinner lavt inn gjennom trærne, og lysstrålene glitrer og funkler i det rennende vannet. I vanndampen omkring kilden stråler en regnbue. Se regnbuens farger. Rødt, oransje, gult, grønt, blått, indigo og fiolett. Fyll håndflatene med det krystallklare rene vannet og drikk av vannet. Og merk hvordan hver eneste celle i kroppen renses og fylles med livskraft og energi. Bakom skogen er det et fjell. Begynn å gå oppover dette fjellet. Du går høyere og høyere opp. Du stiger stadig høyere og høyere opp. Du er oppover trekransen nå. Det blir lysere. Det blir klarere.
og det stiger stadig høyere og høyere opp. Det siste stykket må du klatre, og nå er du på toppen av fjellet. Her kan du se ut over hele landet. Du ser stranden hvor du så soloppgangen, dalen du gikk igjennom, og skogen ved foten av fjellet. Opplev hvordan det er å stå på toppen av et fjell, og kunne se vidt omkring. Solen er ferd med å gå ned over snøkledde fjellkjeder. En ørn flyr inn mot solnedgangen. Himmelen fylles med solnedgangens farger, og de siste solstrålene forsvinner i det fjerne. Det blir mørkt, og månen stiger opp og opplyser nattens landskap. Merk nå kroppen som ligger her på underlaget. Og merk punktet mellom øynbrynene i pannen. Øynbrynsenteret. Her synk baklengs inn til midten av hodet og opplev et rom. Det kalles det indre rom. Det er her du opplever dine drømmer. Det er et sted hvor lys beveger seg i mørket. Her ser en lysende stjerne. Stjernen kommer nærmere og fylles med mer og mer lys. Lyset tar form av en sirkel. En sirkel med en prikk i. En spiral. Det kinesiske tegnet av yin og yang. En pyramide. En krystall. En regnbue. Se en rød rose, en gul tulipan, en vannlilje, et stille vann, en rennende bekk, en foss. Se trekkfugler på himmelen, en ørn svevende høyt oppe, en mus som piler av sted på bakken. En kronhjort i en lysning i en skog, og en stor bjørn som lunter av sted mellom trærne. Se et stort åpent hav. En hval som spruter vann på havets overflate, og en flokk lekende delfiner som svømmer omkring. Se et menneskelig øye. Fullmåne ved midnatt. En stjerneklar natt. Jorden sett utefra. Og solen som skinner midt om dagen. Opplev hvitt lys fra solen. Og forestill deg hele kroppen omgitt av hvitt lys. Lyset omslutter og skinner gjennom kroppen. Hele kroppen omsluttes av hvitt lys. Skinner klart hvitt lys. Dette lyset er helbredende, balanserende og fyller hver eneste celle i kroppen med livskraft og energi. Bli i dette lysfeltet og merk hvordan hele kroppen renses og harmoniseres av hvitt lys. Hele kroppen er omgitt av hvitt lys. Nå opplev deg selv. Hvem er jeg? Som opplever alt dette. Hvem er jeg? Opplev din innerste vesenskjerne. Den i seg selv hvilende bevissthet. Jeg er. Jeg er ikke kroppen. Jeg er ikke tankene. Jeg er ikke følelsene. Jeg er ikke personligheten. Men jeg er den i seg selv hvilende bevissthet. Den evige, udødelige, i seg selv hvilende bevissthet. Jeg er. Thank you.
Yoga Nidra är snart förbi. Men för att komma ut av Yoga Nidra är det igen tid till att genta din beslutning. Så där som du har en beslutning, genta den nå minst 3 gånger eller la beslutningen stå en stund i sinne. Därefter, ta god kontakt med kroppen, märk armarna och fingrarna, bägge benen och fötterna. Märk hela kroppen. Märk hela kroppen. Därefter börja långsamt och beväg på kroppen. Sträck dig som du känner behov för. Öppna ögonen. Ta god kontakt med omgivelserna och kom ut av yoga nidran.